Ok, jeg òg. Hei folkens, 5000 Thomas 1000 her. Velkommen tilbake til en ny episode på min kanal. I dag spiller jeg med min gode venn, Amrit 70, og vi skal spille Dead by Daylight. Ja, noe nytt. Jeg har aldri spilt dette før, som dere kanskje ser her. Jeg har spilt én runde. Så begge to ganske nye. Så nå får bare se hvordan alt går. Ja. Ja, nei, vi ser på. Gud, jeg slutter akkurat å recorde. Virkelig? Ok, da vi inne i et game. Ja. Jeg slutter å recorde, fordi jeg trodde det kom til å ta en liten stund, men akkurat når jeg slutter å recorde, så kom jeg inn igjen. Inne i et game. Så awkward. Det er liksom den stillheten. Ja. Faen, skulle ikke bare si awkward. Jeg venter bare på et game. Jeg venter bare på før vi kommer inn til gamet. Jeg skal telle nå. 1, 2, 3, 4, 5. Jeg teller bare streken som kommer. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Åh, nå skjer noe. Ok, så hvordan gjør vi dette? Jeg har ikke spilt dette før, men jeg har sett Jacksepticeye spille det. Ja, det er min første runde som en survivor, kommer jeg bare til å kalle det her. Vålt. Og til hvis det er min andre runde, uansett. Jeg vet ikke om jeg må finne noen sånne generator-greier. Aha! Gotcha! The bear. Åh, tre stykker som reparerer samme grep. Pang, sa det. Ok. Hva skjer? Hva skjer? Hjertet begynner å bakke noen i nærheten. Ja, ja, jeg orte dette når jeg begynte. Åh! Hvordan springer jeg? Jeg aner ikke! Åh, recover. Han har meg! Tenny! Jeg er død. Hvor du er? Jeg er ikke i repair han. Kødder du? Åh, ok, jeg dør jo jeg. Mens du gjør det, så sjekker jeg på controls. Kom igjen, ikke dø! Kom igjen! Spam! Spam X! Kom igjen, gutt! Du, vi løper med L1. Åh, wow. Det var kjekt for deg. Kom igjen, gutt! Det var skummelt!
Svenny! Tack! Jeg ble tatt av en fyr igjen, jeg. Da prøver jeg å recovera. Lykke til! Du bare står bak et tre og chiller, du! Ja, gjør du klar! Wiggle er en Fortnite emote. Ah, jeg er død. Er du? Jep. Jeg ble løftet opp i himmelen av greier. Shit, en dritt der bak meg! Metrosol, sacrifice. Oh, Jesus! Expect it, Rick. You go da. Hva skjer med mikrofonen din? Hey, Wiggler! Nei, pelle vekk! Boy. Det var kjekt. På en måte. Var det det, Svenny? Var det det? Nei. Tenk meg det. Hvis vi blir offret, hvordan ser han de løper med? Asje, det er ikke livet uten deg. Ja, jeg lever en gang. Jeg bare browser litt på YT. Hva sa du kanalen din heter nå igjen? Master Gamer 18. Er det den der med MG? Ja. Ok. Hvordan joiner jeg deg? Jeg har ingen annen, tror jeg. Ikke jeg heller. Kanskje den? Ja, jeg tror det. Husk at du løper med L1. L1. Åh, jeg går på customize karakteren min. Ja, jeg tar og customize controls. Forward, ja, den der grei. Run. Oi, shit. Så sånn at jeg kan finne ut av hvordan jeg bytter. Nei, jeg kan liksom ikke velge det, ser det ut sånn. Boy. Jeg liker... De lydene som kommer når du endrer... Altså, sånn, skifter... på ting og sånn, så... Rare. Ligger du klærne mine? Ja, kassøren. Hva? Nei, de er så fine at jeg er nødt til å si kastøren. Det meste views
du har på kanalen din er Overwatch Opening 51 lootboxes, 34 views. Det er trist. Perfection. Men på Masken 25452, der har jeg bedre. Masse gamer. 25452. 25452. Oi, 164. Over 100 views. Nice. Av en eller annen grunn døde kontrollen min. Jeg må se hvor mye jeg burde kanskje gå ned og hente et lader etterpå. Ok, ok. Greit, jeg skjønner. Mikrofonen din lager veldig mye lyd, den bare lager. Ja. Sånn er også mikrofonen. Bedre. Mikrofonen din her. Ja. Det var veldig mye skrønn og sånn. Hvis du skjønner hva jeg mener. Ja. Jeg beklager for loadingen. Never mind. L1 var det. Ok, jeg er crouch, ja? Ja, L2. L2. Ah. I see. Kanskje noe her. Altså, du skal, jeg tror... Kom an. Ja? Du skal kjempe med meg. What? Hvilken? Det er fantastisk. Vi burde kanskje hjelpe de andre med å fikse de generatorene. Heat, sånn. Where are you at? Jeg er på vei bort fra min død. Jeg hadde vært det hvis jeg kunne finne veien inn. Jeg vant teammate. Nei, jeg vant teammateen våre. Som begge? Ja. Ah, generator. Kom, Thomas. Jeg har funnet en annen en. Åh, vent, det er den som funker. Det er den som funker, det. Ja, det er den du var med. Where you at, boys? Hvor gikk dere fra den? Vi gikk opp et hus til. Altså med sånn cocktail. Ja. Boy! Ok, hold klar på L1. Jeg holder på å fikse en generator, jeg. Ok. Oh, han er nærme. Hjerte. Jep. Jeg merker ikke hvordan det var L1 jeg måtte trykke på. Jeg så ned i et øyeblikk. Boy! Aaaaah! Jeg prøver! Run. Oh, you stupid. You fuck. Fuck.
Come on, recover, recover. Jesus, er det helt borte der? Han camper med meg. Ok, da kommer jeg ikke. Fuck deg. Find help. Ok, han stakk. Han stakk. Ok, da kommer jeg ikke snart. Find help. Ah, han er. Bare liksom litt. Litt ved siden av meg. Ok, da kommer jeg ikke. Altså, det dunker fortsatt. Recover. Du, det dunker ikke lenger. Hos meg så gjør det. Ah, han er bak deg. Spring, Svenny! Recordingen kutta plutselig. Jeg vet ikke hva... Jeg vet ikke hvorfor. Åh. Recordingen kutta, så det kan være at dere mister noe av videoen. Oh, yes. Oh, thank you, you're my master. Oh, yes, I get... Ah! Han heter deg! Run, Tommy! Run! Run, boy! Run! I will distract this son of a gun. Oof! Nei! Han løfte meg opp! Wiggle! Wiggle! Nei, han henger meg på kroken! Oh, come on! Attempt! Ow! Attempt! Attempt escape! Come on! Spam X! Hjelp meg! Åja, det funker ikke. Åh, yes! En hjelp meg! Spring! Oh shit, hva skjønner at det var tre av han? Åja, den evnen han har. Hvorfor var det tre av han? Den evnen. We go. Ja! Blokk! Blokker han! Blokker han sånn at han ikke kan ta meg. Han tar han flere steder. Oh yes! Oh yes! Run, boy! Run! Hei, Thomas. Hei. Hei. Du, jeg kan heal deg. Yes, please. Du, det en generator igjen. Hæ? Ja, jeg vet det. Åh, takk. Åh, nei! Tommy er nede! No! Fuck you. Åh, det var han som hjalp meg. Nei, det var han som hjalp meg! Vi må redde han! Du kan! Oh, shit! Monsteret kommer! Kom an, løp! Find the exit! Tommy er på kroken. Hvor er exiten? Faen. Følg med. Se rundt deg, så kommer du til å finne han. Aha, jeg fant det. Tror jeg. I have no idea. Ok, så er det nesten å åpne han. Jeg holder på å åpne en nå. Ok.
One, løp, løp, løp! Du. Ja, men klarte det faktisk. Oh, yes! Halleluja med P. Jeg survived, så får jeg den jævla middelfingeren. Jeg kommer til å spekte hele løsning. Jeg skjønner. Hvordan går det med våre venner? En henger fast, og en annen går og springer som en galning. Ja. Med lommelykt i hånda. Hæ? Self-care? Går det an? Jeg tror meg. De er bedre enn oss, som vi kan se på abilities. Oi! Come on, wiggle! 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 Okay. You do. Okay, skal bare leave oss, eller? Hva? Jeg tror ikke leave oss. Leave. Vent, nå må jeg vise opp på den til. Går det an? Ja, du er et weeb. Hæ? Du er et weeb. Blood web. Ja, jeg kaller bare Bloodweed nå. Weeb God. Ja. Jeg har 9000 sånne greier. Fresh Bug Laurel. Grand 72. Some dervish. There's little stacks. Sånn. Small game. You have the undeniable capability to sense danger. Get an auditory warning when looking in the direction of killer traps and totems in 45 degree cone within a range of 8 meters. Small game has cooldown of 15 seconds each time it activates, only works on traps. They're set by killers. Nope. Lost traps, Andy. I lost tapes, Andy. Yes. Nei! Ah. Gud, da meg. Jeg kunne kjøpt sånn healing-greier. Hvorfor ikke Xenomorph, eller hva den heter? Hæ? Nei, det er jo skin til killerne. Eller det var flere av de som jeg har sett ut den. Er det til deg? Jep. Den er lik deg. Den er også grei. Deg lik deg. Hvordan inviter jeg folk til sånn gruppe-greier? Du går inn på Survive with Friends. Hæ? Survive with Friends. Hvor er det? Jeg kan invitere deg nå. Ok, går vi inn på Gamebook? Vent, jeg tror bare så mye. Ok, jeg beklager at jeg ikke har lagt ut så mange videoer det siste. Jeg har hatt litt dårlig, men takk for at dere så på, like and subscribe.